Da skal vi begynne på kapittel 6, estimering og konfidensintervaller. Og som en introduksjon så kan dere bare slå opp på side 295 da, i del 2 i kompendiet. Så skal jeg slå opp egentlig på helt i starten av kapitlet som vi så på i forbindelse med sannsynlighetsmodell. Og det var det her med sykesøstre og pasienten, og hva er sannsynligheten for at medisin fungerer. Og så skal vi se hvordan han prøvde å finne et estimat for suksesssannsynligheten om han blir frisk eller ikke når han får medisin. Og du ser at det vi gjorde da, det er da at vi hadde prøvd å finne et estimat for suksesssannsynligheten. Og da gjorde vi det først med estimat 1 er frekvenssannsynlighet, som vi skal se litt på. Estimat 2 er bare subjektiv sannsynlighet. Hva tror hun sykesøstra? Og det er veldig mye synsing dette her, og det er ikke veldig vitenskapelig, men det var også en måte å gjøre det på. Og så gjorde vi det også estimat 3 med risikovillighet. Og da så vi at det vi kom frem til da, det er at sannsynligheten for legemiddelet virker å ligge mellom 0,5 og 0,66. Og da ser du på en måte hvor skjevt vi kunne komme ut. Nå, i kapittel 6, så skal vi nå gjøre dette her på en mer systematisk og mer vitenskapelig måte enn det som var der nå, i forhold til at det var ganske mye synsing. Nå skal vi bruke å estimere sannsynligheten P, og det er det som er det vanskelige. Hvor stor sannsynligheten er det for at medisin virker på en tilfeldig valgt pasient? Suksesssannsynligheten. Så la oss gjøre det, og gå og slå på side 296. Og da skal vi bare si litt om motivasjonen. Når vi har 100 pasienter, da har vi hatt å la dem få legemidlet, og så observerer vi effekten om de blir friske eller ikke. Og vi så at det var Bernoulli-fordelt. Men hvis parameteren her er P, og den er ukjent. Parameteren P er ukjent, og vi ser da at verdimengden er mengden 0 og 1, altså 0 eller 1, og parametermengden er intervallet mellom 0 og 1. Så det her er det vi har lyst til å skrive opp her nå. Hvis vi har anta at vi har et forsøk da, x1, x2, xn er x er Bernoulli-fordelt med p, og da ser vi at her er parameteren vår teta er lik ukjent. Skal vi se om vi kanskje greier å være litt mer økonomisk med tavlebruken. Teta er lik p, er lik ukjent. Så det er det vi antar, at vi gjør altså forsøksvariabler. Hva hadde vi kalt det? X-en, sa vi. X-en uten indeks. Altså x-en fra 1 til 100 kalte vi forsøksvariablene. Hva vi kalte x-en uten indeks? Lyst til at mer enn 1 skal svare på det, for han svarte på samme spørsmål i sted. Så han tror vi vet det. Hva kalles x-en uten indeks? Det står forsøksvariabler. Hva kalles x-en uten indeks? Populasjonsvariabler. Så den karen her er det vi kaller populasjonsvar. Ja, bra. Da ser vi at når vi da tegner opp parametermengden, parametermengde, teta, sånn som det her, og i vårt tilfelle så er teta lik P, da tegner jeg bare den reelle aksen sånn som dette. Dette er reelle aksen. Men da ser vi at, la oss si at 0 er her, og 1 er her, og 2 er her, og minus 1 er her. Men det betyr at vi da må være i dette intervallet. En her og null der. Dette intervallet må vi være i. Og la oss si da at der er den sanne P-en, den virkelige sanne, og den er ukjent. Og da ser vi at den karen der kaller vi da, er da teta lik P er lik den sanne suksesssannsynligheten. Da ser vi at vi skal prøve å finne den t-en her nå, om det er 0,90 eller 0,85 eller 0,93, det vet vi ikke, men det er i hvert fall en p som ligger i intervallet her et sted.
Og det er den vi nå skal prøve å estimere. Og den tetaen her, parametermengden, det er da et tall mellom 0 og 1, fordi at vi ser på nå en sannsynlighet, og en sannsynlighet må være mellom 0 og 1. Greit. To viktige størrelser, alle slår på seg 297. To viktige størrelser. Det er P er den sanne og ukjente. P er lik sanne og ukjente suksessansynligheten. Og med suksess da, så mener vi at effekten er større enn 85. Det vi kaller P med en hatt over, det er jo veldig viktig. Du ser at notasjonen er så viktig her nå. Det blir mye små mikmak, men vi må bare ha det sånn. P-en her er den sanne, men den med en hatt over er vårt estimat. Estimatet for P. Så det betyr at vi har denne størrelsen, og vi har denne størrelsen. Det er de to viktige størrelsene vi skal se på. 1 og 2. Altså P-en uten noe, det er den ukjente, og vil bruke den at det finnes, eksisterer en virkelig truth probability der ute. Og hatten, vi skal prøve å estimere den virkelige sannsynligheten. Det er greia. Vi er nå klare til å gjennomføre og trekke konklusjoner, altså inferens, statistisk inferens, er å trekke konklusjoner basert på forsøksrekka, og at det da gjelder også for enhver pasient. Altså statistisk inferens. Vi trekker konklusjoner basert på forsøksrekka på 100 personer, man antar at da trekker vi også konklusjoner basert på alle som har den diagnosen, alle 15.000. Er lik, trekker konklusjoner, så inferere er jo sånn som konkludere. Trekker konklusjoner. Basert på n lik 100 pasienter. Og fordi at, og det var en del av antagelsen vår, fordi at når vi konkluderer blant de 100, så er det samme konklusjon, så det er representativ, da er det også samme konklusjon for alle 15.000 i Norge som har sykdommen. Trekker konklusjoner basert på de 100, men som også gjelder for hele populasjonen, men som også gjelder for alle, altså hele populasjonen, på, la oss si da, 15.000 pasienter som har sykdommen. Det er statistisk inferens. Trekker konklusjoner. Grunnlaget vårt er de 100, men hvis sier det at de 100 er representativ for alle 15.000, så konkluderer vi for de 100, så konkluderer vi for de 15.000. Her ser dere øverst på side 200 og nei, nede på side 297 at vi tar altså en hele populasjonen 15.000. Hvis vi skriver 15.000 her, kan dere gjerne gjøre, hvis dere vil. Og så gjør vi et utvalg på n lik 100. Det her, n lik 100. Så vi tar ut denne lille biten der, 100. Og så konkluderer vi basert på utvalget, konkluderer basert på de n100. Og så sier vi at jo, siden de 100 er representativt, så sier vi at da gjelder samme konklusjon for de 15.000. Det er det.